much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Norske gateprostituerte har blitt bortført og mishandlet av utenlandske halliker. Kriminelle nettverk fester grepet om sexmarkedet i Oslo. Brennpunkt, tirsdag på NRK 1. I mean, just be yourself. Yeah. Yeah, a bit more relaxed. Feel like that? Not quite. Maybe if you just sit down. Kontoret, onsdag 22.30 på NRK 1. I de siste 10 årene har bruken av antidepressiva eksplodert. Pillene skulle være uten bivirkninger, men vi kan fortelle deg en helt annen historie. Puls, mandag etter Dagsrevyen på NRK 1. Givær er et lite øysamfunn i Vestfjorden der det bor et dusin mennesker. 29 år gamle Olaug Olsen er en av disse, og hun flytter hjemat til småbruket etter om lag 10 år utavbygds. Vi møter Olaug og grannene henne om en halv time. Karsten Alnes er i gang med en ny serie om Søga vår. I kveld handler det om den norske underklassen. Hun er 16 år gammel. Hun er slave. Trell. Husbonden er kåt, og det er henne han vil ha i natt. Hun har ikke noe valg. Blir hun med barn, vil hun føde ham en ny trell. Sammenlignet med de fleste land i verden er Norge et likhetssamfunn. Klasseskillene er små, og individet står sterkt. Slik har det ikke alltid vært. I tidlig middelalder, i begynnelsen av 1100-tallet, levde det omkring 60 000 treller her i landet. Tallet er høyt og gir næring til ettertanken, og vi vet at disse 60 000 utgjorde minst en fjerdepart av folketallet. Mange gårdsnavn i Norge forteller levende historien. Bak meg ligger gården Kjeksrud ved Randsfjorden i Brandbu, som er skilt ut fra en større gård. Førsteleddet Kjeks betyr trell, slave. Treller kunne skaffes på ulike måter. Mange, både menn, kvinner og barn, ble tatt som krigsfanger på vikingtokter i England og Irland. Andre ble kjøpt på de store slavemarkedene, som for eksempel i Dublin og ved kysten av Østersjøen. De fleste treller var likevel barn av treller. Det oppstod en slavebefolkning som reproduserte seg selv, akkurat som en bøling på båsen. Mange av oss har forfedre som trellet som slaver i en norsk virkelighet 1000 år tilbake. Og de kår de fristet var knapt bedre enn de som slavene på bomullsplantasjen i sørstaten i USA før 1850 måtte innfinne seg med. Men det var denne store arbeidsstyrken som utførte mye av det arbeidet som skapte Norge. I dette landskapet i Id i Østfold lå en gang gården Mansrød.
Navnet forteller at det var en trell som ryddet denne gården og disse jordene. Det store landnåmet i tidlig vikingtid, da tusenvis av gårder ble ryddet, ville ha vært utenkelig uten denne store arbeidsstyrken. Men av sagaer og andre skrevne kilder går det fram at trellene ble sett på som undermennesker, feige, ubegavete og falske. De ble også regnet som æreløse, naive og dumme. En ting er synet på denne viktige arbeidsstyrken, en annen er behandlingen. Og vi har lite å skryte av sammenlignet med andre kulturer som holdt slaver. Her ble Frostating i Trøndelag holdt, og her ble lover vedtatt. Ifølge disse var trellen en levende ting som tilhørte Herren på samme måte som en sau eller ku. Dersom en trell rømte og ble tatt, skulle han ifølge loven piskes innen 5 dager. En utenlandsk trell ble kastrert for den samme forseelsen. Og om Herren fortsatt ikke var fornøyd, kunne han ustraffet drepe trellen sin, selv om han måtte kunngjøre at han hadde drept vedkommende. Dersom noen forgikk seg mot en trell, var ikke det et overgrep mot trellen, men skulle betraktes som en fornærmelse mot trellens herre. En trell kunne selges, brukes som betalingsmiddel eller leies ut. Treller kunne ikke gifte seg, og kvinnen hadde ingen rett til barna sine. Foreldre og barn kunne splittes og selges fra hverandre. Av Gulatingsloven går det fram at det var ganske vanlig at husbonden hadde elskerinner eller friller. I klartekst betydde det at han hadde et seksuelt forhold til en eller flere av trellkvinnene sine. Han fikk tilfredsstilt sin egen drift og sørget samtidig for at garden fikk det antall jordarbeidere han ønsket. Mye tyder på at bønder, høvdinger og konger avlet barn i fleng med trellkvinner, og disse barna ble, med unntak, arbeidsslaver som livet ut skulle slite i usle kår. I norrøn tid ble en fri mann kalt frihals. Årsaken var at han hadde halsen fri. Det betydde trolig at en trell gikk med en ring av jern rundt halsen. Året var symbol på manndom, styrke og verdighet. Fagert hår var et smykke. Derfor het også en av de mest berømte kongene Harald Hårfagre. Ifølge kildene var trellene snauklipte og bar kapper av ufarget ull. Trellene hadde heller aldri etternavn, bare fornavn som Kolbakk, Skopte, Svart den sterke, eller mer kjente navn som Gisle og Kark. Men langsomt skulle dette forandre seg. Kristendommen brakte et nytt menneskesyn til Norden. Overfor den kristne Gud var alle like, og Jesu ord om nestekjærlighet festet tak. Enda viktigere var det at slavedrift ikke lønte seg lenger.
Bøndene fikk større utbytte av jorda ved å leie den ut, ved å bruke innleide gardsarbeidere og tjenestefolk. Dessuten tok vikingferdene slutt, og dermed ble det vanskelig å få tak i slaver. Trolig fikk trellene også færre barn enn andre. Dermed ble tilgangen på slaver strupt igjen. Mange bønder friga trellene sine. Omkring år 1220 gir Snorre en levende skildring av dette i Heimskringla. Han forteller om jærbuen Erling Skjalgsson. Erling hadde alltid 30 treller hjemme hos seg ved siden av de andre tjenestefolkene. Han ga trellene sine faste dagsverk, og ga hver som ville det lov til å arbeide for seg selv i kvellinga og om nettene. Han ga dem åkerland til å så korn på, og det de høstet ble deres eiendom. Så satte han en verdi på hver og en av dem og satte løsepenger. Alle som dugde til noe, løste seg ut etter 3 år. For pengene kjøpte Erling andre treller, og noen av løsningene sendte han på sildefiske, eller ga dem annet arbeid som de kunne leve av. Ved inngangen til senmellomalderen, omkring år 1300, var flere hundre års historie med slaveri over. De frigitte trellene blir trolig tjenestefolk, gardsarbeidere og leilendinger, og kommer til å utgjøre en ny underklasse. Men så skjer det noe dramatisk. I 1349 bryter svartedauden ut. Gjennom denne og de etterfølgende pestepidemiene synker folketallet drastisk. Pesten skiller ikke mellom høy og lav. Jord blir liggende brakk. Det er plass nok til dem som er igjen. De fleste får mer åkerjord, avlingene blir større, og det er mulig å ha flere krøtter på båsen gjennom vinteren. Klasseskillene blir utjevnet i senmiddelalderens Norge. Men denne lille historiske pustepausen for småkårsfolk skal ikke vare evig. Pestepidemiene svekkes. År 1500 er folketallet ca. 150.000, og gjennom 350 år øker det til 1,5 millioner, altså en tidobling. En ny overklasse vokser fram. Norge er underlagt Danmark, og ved begynnelsen av 1700-tallet er all jord i bruk igjen. Nytt land ryddes, mange må vike. De eiendomsløse begynner nå å rydde seg små plasser på annenmanns jord, mot å betale med sin egen arbeidskraft. Slik dukker det opp stuer, låver, staller og stabbur borti skogkanten, på et nes eller oppi ei li. På slike steder bor det folk som kan ta et tak i åndene, arbeide for storbonden som eier jorda. Han trenger denne arbeidskraften, og småfolk skaffer seg et ekstra utkomme, fordi den lille plassen de har ryddet slett ikke gir nok til mel i grauten. En ny underklasse oppstår. Det er slik husmannsfolket blir til. På denne gården ble det skrevet en husmannskontrakt i 1795. Eierne av gården, Marte Skarstad, overdro 2,5 mål til Jens Knudsen og hans hustru Lisbeth Halvorsdatter. Men Marte ville ikke gi fra seg disse målene uten vederlag. Jens og Lisbeth skal skjære 6 mål åker for henne hvert år, og slå med ljåen i 2 uker under høyånda. Dessuten skal de 1 uke hver høst sanke og bryte ved. I tillegg skal Jens og Lisbeth stå til disposisjon. Når jeg forlanger det,
som Marte skriver i kontrakten. De skal riktig nok få en daglønn, men den langt lavere enn det Marte må betale om hun skal leie hjelp. Slik var det på tusenvis av gårder rundt om i landet. På denne måten skaffet bøndene seg arbeidshjelp. På noen gårder var det to husmannsplasser, på andre tre, fire eller fem. På enkelte kunne det være både 10 og 15. I byene var det ikke arbeid å få, og utvandringen over havet, som senere skulle gi levebrød til så mange, lå langt frem i tiden. Riktig nok kunne noen gå til sjøs i den voksende dansk-norske handelsflåten og marinen. Men det monet ikke. Landet var som en dampkjeler der trykket var stort. Husmannsplassene ble sikkerhetsventilen som hindret en katastrofe. Det hendte at husbonden sa opp husmannsfolket og drev dem bort fra den jorda som de selv eller foreldrene deres hadde ryddet. Selv den danske fogden Kyn på Øvre Romerike, som slett ikke var småkårsfolkets mann, klaget til regjeringen i København over dette. I en forordning fra 1750 går det frem at husmennene ofte urettligen drives fra deres huset når de med største flid har dyrket og ryddet jorden. Men det var ikke bare husmannsfolket som hadde problemer. Selv frie småbønder kunne komme ille ut i denne grådighetskulturen. La oss høre hva som skjedde her på Uldalslien, i Sel i Gudbrandsdalen, i 1870, slik den 95 år gamle Jon Hansson Uldalslien har fortalt det. Min far, Hans Jonsson, var den som bygde og ryddet i Uldalslien der vi nå bor. Stedet hørte til allmenningen. I alle fall har jeg alltid stått i den tro at det var allmenning, og min far likedan. Dersom det var allmenning, kunne man rydde seg en gard. Staten eide allmenningen og ga lov til dette. Jo, forteller. Min far har aldri inngått noen husmannskontrakt med noen, og heller ikke jeg. Min far leide en eng som kalles Bjørnvollen av mannen på formål. Den årlige leien var 4 daler, som min far avbetalte med arbeid. Denne avtalen skal bli skjebnesvanger. Når sønnen til Jo overtar og skal låne penger med sikkerhet i gården, hevder bonden at bruket var plass under formue og således tilhørte ham. Sønnen til Jo føler seg presset. Han skriver under på en husmannskontrakt. Når vi kjenner denne saken så godt, er det blant annet for at den kjente høyskolemannen Kristoffer Brun tok opp saken på vegne av gamle Jo og familien hans. Han fikk juristen, den senere statsminister Otto Blehr, til å ta opp saken, og skriver til ham. Takk fordi du midt i ditt arbeid er så villig til å rettleie de stakkars folk i Uldalslien, som nå skal miste frukten av strevet i 3 slektsledd. Om klagen førte frem, vet vi ikke. Det vanlige var likevel at barna på plassen overtok etter foreldrene, og at det som regel var et greit forhold mellom husmann og bonde. Husmennene kjente seg knyttet til garden,
De tjente der både villig og trofast. Husbonden på sin side hadde ansvar for husmennene sine. Møtte opp i bryllup og gravferd, til gjestebud og fest. Og når fire fulle gare måtte mønstre en soldat etter de nye lovene på 1600-tallet, visste han at det var husmannssønnen som ble valgt ut. Det var barn av småkårsfolket som kom til å utgjøre kjernen i den norske hæren i de mange krigene mot svenskene. Uansett hvor stort ansvar husbonden måtte føle, husmennene var fattigfolket, og når det var nød, ofte forårsaket av krig, uår og misvekst, var det dem de gikk ut over. På 1700-tallet hadde vi flere perioder med hungersnød. I 1742 dør over 300 mennesker av sult i Follo i Akershus. Samme år reiser en prest gjennom Valdres. Han forteller om mennesker som ligger døde av sult i veikanten. I Askim omtaler en annen prest 15 døde personer han har besøkt på dødsleie. Han forteller om en kvinne. I sitt siste åndedrett ropte hun «Mat! Mat!». En mann sa det like ut. «Hunger og bark legger meg i min grav». I desperasjon lager folk brød av bark. Fogden Peter Snore forteller om en husmann. Han ble funnet død på et lite berg i skogen, hos seg havenes en liten pose, hvor han slutligen til livets underholdning hadde samlet noen gressblader. Og noen forsøkte å overleve ved å kalle på folks medynk. Tigging var etter loven forbudt, men i 1741 står en husmann ved navn Per fram på tinget i Akershus. Han kommer fra Skuterud i Ås og har en innstendig bønn. Han har lenge vært syk, har kone og 5 barn, og dersom øvrigheten og kristne mennesker ikke vil forbarme seg over dem, vil de sulte til døde. Per ber derfor om lov til å gå rundt med posen og tigge. Sorenskriveren skjønner tydeligvis alvoret, og Per får fritak fra bestemmelsene. Slik får Per tilnavnet Påsatrong. Her bodde Per, og plassen heter den dag i dag Påsatrong. Hva tiggingen førte til vet vi ikke, for Per døde før året var omme, og året etter døde også Hedvig, datteren hans, bare 3 år gammel. Her i Ås finnes et statistisk materiale som forteller oss mye om de sosiale forholdene i disse bygdene. I 1801 bodde det 1565 mennesker her. Av dem var det hele 211 som lå samfunnet til byrde. På denne vesle husmannsplassen, Åsplassen, under storgarden Gjesvall i Hole på Ringerike, ble Lars Hansen født. Året var 1789, det samme år som den franske revolusjonen brøt ut. Foreldrene var fattige husmannsfolk. Faren døde da gutten var 1 år gammel.
og Lars og søsteren vokste opp hos moren under fattigslige forhold. I Hole kirke blir han konfirmert. Av kirkeboken går det fram at han sto tilbake for de fleste som gikk fram på kirkegulvet det året. 6 år senere møter han på sesjon. Det er krig og nød i Norge, og Lars skal inn i rullene som andre husmannsgutter. Lars Hansen har alle odds mot seg. Ikke bare er han en fattig, farløs unggutt uten jord, men han har også dårlige boklige anlegg. Lars Hansen Krøpling, står det i de militære papirene. Han ble kalt lakoder. Det betyr at han også var skrøpelig og halt. Lars Hansen blir dimittert. Han flyttet hit til husmannsplassen Svensrud under Nedre Mo og fortsatte sin daglige kamp for tilværelsen. I året 1838 var Lars Hansen Svensrud 49 år gammel og tynget av sykdom. Samme år reiste en ung student rundt omkring i bygdene her på Ringerike og samlet inn og skrev ned historier i folketradisjonen. Han snakket også med Lars. Studenten het Jørgen Mo og skulle senere sammen med sin gode venn Petter Kristen Asbjørnsen bli en av våre store eventyrfortellere. Jørgen Mo tar seg ikke bry med å nedtegne navnet til Lars. Men takket være forskerarbeidet til en folkeminneforsker, vet vi at Lars Hansen Svensrud, gjennom Jørgen Mo, gass eventyr som Askeladden som kapott med trollet, Herreper, Lillekort og 8 andre av våre mest kjente eventyr. Disse tilhører de mest folkekjære og kjente i vår eventyrskatt. I ettertid er følgende karakteristikker gitt Lars og eventyrene. Han forteller med djervt lune. En uforferdet og ekte humor gir eventyrene en kunstnerisk reisning og idé, og gir livfulle øyeblikksbilder fra vårt folkeliv og vårt lands natur. Var det noen som sa tilbakestående? Ja, dette er ei vise til trøst for en. Husmannen og fortelleren Lars Hansen Svensrud fikk mange store etterfølgere. En av de største kunstnerne som husmannsfolket har fostret, og som har gitt oss innblikk i deres liv, er Alf Prøysen. En annen er Thor Jonsson, som gjorde opprør mot uverdigheten. Du arva fattigdomen ifra mor og far, som kviler under ugrastorva på en kyrkjegard. Du arva torvtakhytta og ei husmannssjel, men difor skal du ikke gå og teia deg til trel.